Her har vi gull med en gang her. Altså en liten plast. Den her kan man jo identifisere, så isoporbiter også jo noe som en, aller, altså en av de største verstingene som ute I naturen. Først du tar det. Oppløser seg veldig... Ja, og så det jo, ikke sant, du ser jo, bare se et lite blikk langs kanten her, sånn, se hvor mye isopor man ser. Hvor ufattelig lang tid det tar å plukke det, det som ligger der. Når det gjelder plast, så husker jeg spesielt første gangen vi fant en sånn søppelbelte utenfor Nesoddtangen. Der var det et område på sånn 40 ganger 40 meter, som bare var helt infisert med plast. Hele havbunnen så ut som en sånn avfallsdump, rett og slett. Og det som var så slående der, sånn, var at det var ikke utenfor noen kai. Dette var et område som var 2-250 meter rett ut til havs. Det var en utrolig sterk opplevelse, en veldig trist opplevelse første gangen jeg var der sånn. Har det på en måte ødelagt for naturopplevelsen I havet? Ja, den har gjort den veldig annerledes, for det sånn at, men samtidig fascinerende, trist, men fascinerende. For mye av dyrelivet har jo disse nye elementene som har kommet ned til de, som til seg som hjem og boområder. Det er trist å svømme rundt og se liksom, en hummer som bruker dekket som har falt ned på havbunnen som et hjem, I stedet for at den har steinrøsa som den skulle ha. Du skulle jo tro at det bare var plast, men det jo masse dyreliv der også. Altså, det masse eremittkrepp som går mellom plastsøppel. Vi har laget sånne søppelhjem for dyra I havet. Vi har det. Og det kanskje et av de områdene, nå har jeg dykket der ganske mye, men det kanskje et av de områdene jeg finner mest flatfisk, altså flyndrer og var. Da. Som ligger mellom plastsøpla på havbunnen. Altså, jeg har merket det at på strender, når man begynner å se etter, så finnes det alltid massevis sånne helt bittesmå partikler nesten. Nå begynner vi å finne bomullspinnen også. Det bra. Det også jo, uansett hvilken strand man på, jeg har ikke vært på den eneste strand I hele mitt liv, tror jeg, uten å finne sånn som det her. Det også sånn ting, når det finnes en bomullspinnevariant av papp. Hvor kan man ikke bare si, nå har vi funnet opp en bomullspinne av papp, så dermed det forbudt å lage bomullspinner av plast. Vi har produkter som fullgode erstatninger allerede I dag, og dette et plastprodukt vi ikke trenger I det hele tatt. Og det kommer, vi bruker det bare noen få sekunder, og så ligger det ute I naturen I kanskje flere 10 år, kanskje over 100 år, og mest sannsynlig, kanskje, så blir den plasten som aldri borte. Altså, den bryter opp I mindre og mindre biter, Og så får man til slutt mikroplast, og den enda mindre nanoplasten, som så, altså plast som så liten at vi ikke ser den engang, men den mest sannsynlig så vil den være der, kanskje til I all uoverskuelig fremtid. Da. Klimapodden, en podcast om 12 miljølesninger med Geir Ramnefjell og Bård Vegard Solhjell.